Så står vi her med jentelag, og Marte, kan ikke du fortelle hvem du seiler sammen med? Hei, jeg seiler sammen med Camilla Foss Hansen, som dyktig ekspressseiler, og Katarina Frosta, og Marianne Lorentzen Sundby. Ja. Hva ambisjonene for dere i dag? Du, vi har fått beskjed om å holde oss på grønn, som da topp 7 gjennom hele rundene. Så vi satser på å komme langt. Er det enig med Marte sin strategi? Veldig. Bra plan. Må støtte opp under skipperen. Hvem som er skipper ombord i båten? Det jeg, ja. Vi seiler til vanlig match sammen. Så vi har seilt to sesonger sammen, alle jentene her. Så det blir veldig gøy. Marte, du seiler opp mot OL i laser. Hvordan har sesongen vært i dag? Mener jeg. Den har vært egentlig ganske bra. Jeg har hatt jevn produksjon, nei, hva heter det? Progresjon, ja. Ja, nei, så jeg egentlig ganske fornøyd. Vi har akkurat vært i VM og fikk kvalifisert Norge til OL i laserradial. Så det et veldig stort mål som jeg klarte å fullføre i år. Så det veldig godt fornøyd med. Ønsker dere lykke til, jenter, og håper jeg ser dere blant topp 7.